som er bygd på klassisk betingning, så den er mer i B-delen enn i C-delen i CBT, som vi sier. Den er atferdsterapeutisk teknikk, men den er også veldig kognitiv på den måten at dere bruker tankebildene og bare manipulerer ting opp i tankene. Ok, hvordan var det å gjøre dette her? Få litt kommentar. Føler dere at dere kunne tørre å gjøre noe sånt med ekte pasienter, eller vil dere bli ledd ut da? Nei, men ungdommer tror jeg det kunne gått veldig lett. De liker sånne ting, sant? Ja, øvelser og litt visuelle. De er så veldig visuelle, sant? Jeg sitter og ser på YouTube hele dagen. Ja, det er mye kjekkere enn å prate og gjøre noe sånt. Ja. Og det kan faktisk være en god idé å drive med sånne teknikker med klienter som ikke liker så veldig godt å prate. De liker bedre å gjøre oppgaver, som du sier, og få helt konkrete ting som de kan jobbe med. Og det er helt utrolig, det ser sikkert, kanskje jobber dere alle sammen i kommunen, ikke det, så sett? Det er ingen som jobber på DPS, eller det? Nei, ok. Så i kommunen så sitter dere sikkert med folk som har vært i systemet en god stund, og mange som har hatt angst i årevis, som aldri har fått noe sånn konkret ting som de kan trene på. Men bare for å snakke om den angsten hele tiden. Kanskje litt grann eksponeringstrening i ny og ned, men stort sett ikke noe såpass spesielt når de har fått bruke. Så mange av dem synes, wow, hei, dette kan jeg gjøre noe med selv. Fantastisk. Ja. Men var det vanskelig å få det til? Var det vanskelig å huske hva dere skulle gjøre? Litt? Jeg synes det var vanskelig å få det positive bildet. Ja. Ja. Det var litt forsinkelse på det i hvert fall. Jeg tror jeg ble litt forstyrret av alt snakket rundt. Jeg tror det ville vært lettere hvis det var et stille rom. Helt sikkert, ja. Og så blir det litt sånn forstyrret av at den andre sitter og ser på deg. Ja. Det pleier også å være en ting, men jeg sier det er bedre å få gjort det i timen sånn at det blir gjort, enn å bare håpe at dere skal gjøre det mellom timene. Så når dere først har det der inne, så gjør det. Jeg må fortelle dere en del historier, sånn at dere begynner å få litt tro på litt her. Men var det noen av dere som gjorde på noe som dere faktisk kan sjekke ut i dag? Og noen av dere som tok det på en ekte fobi som dere kan sjekke ut i dag om det blir kvitt? Du har jo tatt på slammerne. Mm. Men du er jo på god vei til å sitte og kose med dem her. Jeg kan kose med dem, men det som slår meg, altså det er jo en sånn bevisst gjæring, altså. Mm-hmm. Ja. I så stor grad at det er jo en fryd. Ja. Å kunne kjenne at, ja. Altså den type øvelse, sånn. Jeg har gjort veldig lite. Ok, jeg forteller dere noen historier. Altså, den første med meg var Stankelbein. Andre gode som jeg husker på, jo, det var en tvangstanke som jeg fikk inn i hodet mitt. Det er plagsomt at du får en sånn tanke som du ikke får ut igjen. Typisk. Jeg har hatt dette problemet siden jeg var 7 år gammel, så jeg et veldig livstrevet program. Og så tenker jeg, det kjenner jeg aldri til å slutte å tenke på. Nå holdt jeg tenkte på. Men det gikk noe over til slutt, men så var jeg på tur i Danmark mens jeg drev og studerte. Det var etter at jeg hadde gjort stankelbeingreiene, så jeg visste at det der virket. Og så satt jeg på en restaurant, og så hadde jeg bestilt sånn hakka skinke i majones i et pitabrød. Okay, veldig godt, satt og spiste på oss. Plutselig så ser jeg kokken komme ut fra kjøkkenet, gjennom den der døra. Han har en stor hvit gasspinn på tommelen sin. Og så har blodet begynt å pipple gjennom til og med den tjukke gasspinnen, og han var så tjukk. Jeg tenkte, nei, nå har han sikkert skjært seg. Akkurat mens han drev å hakka mi skinke da. Mm. Den begynner å gjøre dette her litt sånn personlig. Irrasjonelt. Jeg er sikker på at han har skjedd sånn at han kan mi skinke. Jeg har fått blod hans inn i skinka mi. Sikker på at han har AIDS, han er utenfor sånn danske. Det var på den tiden det var så veldig mye å snakke om AIDS. Så jeg er sikker på at nå har jeg fått AIDS. Og så tenkte jeg, rasjonelt sett, lite sannsynlig at han fikk blodet faktisk opp i skinka som han serverte. Det tror jeg ikke kommer til å gå. Nei, det var akkurat sannsynligheten for at akkurat han der har AIDS, og så videre. Jeg prøvde å rasjonalisere og argumentere med meg selv. Men det hjalp ikke. Jeg så bare den. Da kom den tommelen, og den ekle følelsen av at kanskje har jeg fått AIDS. Så tenkte jeg, dette er helt irrasjonelt, men det går ikke vekk. Jo mer jeg prøver å få det vekk, jo mer jeg prøver å ikke tenke på hvite bjørner for det, jo
mer poppar upp. Så ju hårdare jag prövat, ju mer poppar bilder upp. Så tänkte jag, ska jag nog inte ödelägga hela ferien med det här? Ah, swishen. Okej. Så då tog jag bilder av tummen. Det var det som plagade mig, om det var tankebilder. Da. Ut med det. Inne med mig själv som var helt rolig för att den typen. No problem. Försvann med en gång. Men då hade jag stressat mig lite där i 5 timmar. Før jeg endelig kom på at jeg kunne gjøre det. Den var litt artig. En annen artig en som jeg hadde, det er nesten bare til å plukke. Ungdommer, de er veldig fine på dette der, at de finner ofte sin egen variant. Så ja, de kommer tilbake andre gangen og sier, ja, det er ikke noe problem, jeg bare sender ut i verdensrommet. Jeg går helt i verdensrommet for det. Så hadde jeg en prest en gang som ble så stresset av begravelser. Så det er jo feil til å ha begravelse, og jeg skjønner ikke hvordan jeg orker. Men han, det var det som stresset han mest. Så sa jeg, ok, men skal vi ta og prøve å gjøre den selv om den, det virker som en veldig overfladisk teknikk. Kan vi gjøre det på så alvorlige ting som en begravelse? Jo, han var jo forsovet med på det. Han. Så jeg, da skal du se for deg alt du ser i begravelsen. Du ser sørgene for, du ser kister som står der, blomster og alt. Ok, det tar du, og det skal du sende ut. Du skal ta inn et bilde av deg selv som er helt rolig i forhold til det her med begravelse. Du mestrer det så fort. Og jeg tok ikke sjansen på at han skulle gjøre dette hjemme som vi gjorde på slutten av den tiden. Ja. Så glemte jeg hele greien og begynte å snakke om andre ting utover i terapi. Så hadde det gått 4-5 ganger, så skulle vi oppsummere litt grann. Høre på det stillingen var nå på de forskjellige problemer hans. Og så sa han, ja, nå har du fortsatt en del problemer med enkelte av de områder som vi var inne på, men det er en merkelig ting, du, det er med begravelser, det plager ikke meg lenger. Og jeg er så distrert, jeg har helt glemt at jeg har kjørt swish på begravelsen, så jeg tenkte, wow, hey, det var flott at begravelser ikke stresser deg. Og så tenkte jeg, begravelse. Så jeg tilbake i journalen, og så, kjørte swish på begravelsen. Det var ikke så rart at akkurat den var gått vekk. Så mange sånne historier. Noen foretrekker den teknikken der, framfor den som dere skal få lære nå. Men det er godt å kunne begge. Det var en som spurte, virker dette her på alle? Nei, det gjør det ikke. Det kan dere ikke legge noe særlig vekt på det, men dere kan for så vidt være så realistisk at dere sier det, at dette her virker på de aller fleste. Men jeg vet ikke hva slags grunner, så er det enkelt som ikke får litt rett til. Det er enkelt som ikke liker denne teknikken. Det er ikke alle det virker på, men nettopp derfor så har vi for eksempel klassiske eksponeringstreninger. Den går an å gjøre, og så går an å gjøre den som dere nå skal lære med litt av stoff. Så, men i alle fall, litt på bruk av rask visuelle ting. Hva kan bruke det på? Altså, det den lager for er fobier. Fobier for insekt, dyr, høyder, små rom, ikke komme seg ut, butikker, vann, døden. Kontrolltap, og så videre kunne vi hatt inn i det. Så fobier er på en måte når du er redd for en spesifikk ting. Noe helt spesielt. Men du kan bruke det på meg. Sosial fobi. Sånn at du går på foreldremøte, og være i en eller annen situasjon der du blir vurdert. Møte kjent folk, møte ukjente folk, og så videre. For eksempel hvis det er et foreldremøte, så vil en se for seg hvordan et typisk foreldremøte ser ut. Ut med det. Men på sosiale situasjoner, det kan være litt mer komplisert enn der enn det er på. Så da kan dere sikkert tenke dere at det kan være 2-3 forskjellige situasjoner som vi kunne ha trent på. Sånn swisha ut det bildet 5 ganger, så swisha ut det bildet 5 ganger, og så videre. Så for eksempel hvis det er foreldremøte, så kan det være det at du bare sitter der og ser ryggen på alle, det er for så vidt ganske trygt. Ok, ta en switch på det. Og så kan det være det at dere må sitte i små grupper og diskutere. Ok, ta en switch på det. Ja. Ok. Alle slags vonde bilder som kan plage. For eksempel traumebilder. Sykdom. Ja, der må jeg fortelle en av mine gode historier. Og det er ikke historier selv, det er ekte pasienter. Det var en som gifta seg, og så rett etter hun hadde gifta seg, så ble mannen død syk. Han fikk kreft, og før det hadde gått et halvt år, så var han død. Og hun kom i terapi hos meg, for hun klarte ikke å få vekk et bilde av han rett før han døde. Han var helt sånn utmagret og bleik, og det var ikke sånn hun ville huske han. Hun
vil ikke huske noe. Bildet plager henne litt på samme måte som den tommelfingeren plager meg. Så sa jeg, ok. Du bare gjør det sånn, du tar det bildet, det sender du ut, og det betyr ikke at du sender han ut, for du har lyst til å ta inn det gode bildet, det bildet du har lyst til å ha av han i stedet for. Så der gjorde jeg en liten variant på det, at det er ikke bare det at du ikke bryr deg om det, men at du kan ta inn det bildet som du har lyst til å ha. Styr hjernen din i riktig retning. Han gjorde det 5 ganger, og det tar jo 20 sekunder. Det er nesten ingen andre metoder som kan brukes for å få til akkurat det. Spesielt hvis du blir plaget av visuelle ting. Nå må du bare avbryte og stille spørsmål her. Det blir mye kjekkere å få stille spørsmål. Jalousi! Jalousi er kul. Men hvis dere hadde vært i privatpraksis, så hadde dere tapt mye penger på å bruke Swish på jalousi. Det er så effektivt at det trenger ikke mer enn en time som deg. Det som kanskje kunne tatt årevis med terapi, for å komme til bunns i hva er det som gjør at du er så sjalu. Trenger ikke vite det. Trenger vite hva er det du tenker, hva er det slags bilde du har oppe i ditt hodet som gjør deg så forferdelig sjalu. Der var det meg selv som var første prøvekanin der også. Var ganske sjalu, og jeg visste for sånn hva slags bilde laget meg oppe i hodet som gjorde meg sjalu. Og sa dette her, det er ikke noe vits i å ha det sånn, jeg har det her. Tok for meg det var 3-4 bilder, ut med bildet, inn med meg selv som ikke er sjalu i det hele tatt. Ok, første bildet, tok et andre bilde, var for så vidt filmet for det, sånn. Ut med den filmen, inn med det. Og så tre, ut. Vekk. Gane, jeg har ikke hatt en sjalu dag etter dette der. Og den er nesten så god at det kan bli et problem i seg selv, det kan jeg sikkert tenke deg til. Så kona min sier, men du blir jo aldri sjalu, du. Du kan ikke gjøre noe som helst for å få deg sjalu, begynner å lure på om du blir veldig glad i meg. Det mangler ikke på det, men at det er så permanent i mange tilfeller at det nesten kan bli på meg. Og husker jeg var med på noe som heter eksperthjelp en stund, der folk kan ringe inn til 10 kroner i minuttet og få ekspertråd fra psykologer og advokater og sånt. Og jeg synes at det er synd at folk skal betale så forferdelig mye for å få disse rådene. Så jeg tenkte, jeg skal prøve å gjøre dette her på et kvarter, sa jeg. Så jeg bare forklarte en dame som sa, alltid når hun hadde muligheten til å ha det veldig intimt med kjæresten, så ble det en krang. Det ble et eller annet sånn sjalusig greie som kom opp. Så sa jeg, ok. Fortalte hun, skulle gjøre akkurat samme som jeg hadde gjort, ta bildet. Jeg måtte ta tyren med hånden, ikke prøve å rømme fra disse sjalusibildene. Men ta det der selv om det gjør litt vondt, og så ta kontrollen og ta det. Jeg gjorde det, så jeg fikk en e-post dagen etterpå. Halleluja! For første gang så hadde dette fungert. Jeg hadde hatt sjansen til å være intime. Det hadde fungert så ypperlig, fordi hun hadde programmert seg på forhånd. Ok, nå spør dere om noe. Er dette her noe som vi skal gjøre når han først er kommet inn i en vanskelig situasjon, eller skal han gjøre det på forhånd? Hva tenker dere? På forhånd. Det er en programmeringsteknikk. Så du programmerer deg fullstendig på forhånd, og så klipper inn automatisk når du er i situasjonen. Nå blir det forferdelig varmt her. Nå tar jeg pausen. Kvartet åpner overalt. Fresh air. Og nå er det masse druer, ost, keks. Nå har ikke jeg åpnet alle kekspakkene, men det går ut for at du skal ha det. Og så er det vatten på den blanke... Det står vannfatten der bakom. Er det 15 minutter på en måte? Ja, kvartet. Jeg beklager, jeg må bare gå ut. Jeg må gå for at jeg skal holde meg i mental form. Så det er ikke det at jeg ikke vil snakke mer, ok? Jeg bare trenger pause. Thank you.
Det är inte för att jag inte får gå. Det är inte för att jag inte får gå.
ikke så rabatter på så mye på skolen, så det er ikke det er det er ikke så bare en seg. Skikkelig sitting, og så hadde jeg fått tre kjøring. Ja! Det var godt blandet, liksom. Yes! Tre, så jeg ble ikke satt ut av den. Der! Så ser jeg bare egentlig bare sånn. Dette fikk du bra, sikkert. Ja. Så skjønner du, ja. Det är en liten variant. Men det blir lättare. Ja, det är bara.
Nei, han har tatt opp hele pausen der hjemme.